Hei, da er vi på tur opp til post 5 i 2020-versjon. Ta tid opp Ringsaker, Bokrustadåsen. En forholdsvis kort tur på ca. 2,5 kilometer. Litt stigning her i toppen. Vi går på å få en flott utsikt. Jeg har vært oppe der før. Jeg har vært en tur, en post fra ti topper tidligere. Fabelaktig utsikt oppe her. Da var vi på posten, post 5. Her er det flott utsikt ut mot Åsmarka innover Ringsakfjellet. Helt fantastisk. Over 2,5 kilometer. Det var en fin tur. Det er mange fine utsiktspunkter i alle retninger, helt på siden, når vi går denne turen. Du går over en liten kolle, så ser du plutselig helt skreiat. Runde en liten annen kolle, og du ser langt inn i Ringsakfjellet. Det er en flott tur, selv om den er litt kort.